Jeg skal vise flaska først. Ja, det var det her, ja. Ja. Sølvpapir eller metall, det kan jeg faen også. Papir, men så faen som kaller det. For å være sikker på at det var champagnekork. På fredagen som var, så skrev jeg det i innlegget om vinkork. Når jeg tenker surøra eller øra på de her flaskene, så tenker jeg på at det er champagnekork. Og jeg ser også det er champagnekork. Så her må jeg jo... Det her er en... Det er surøra. Som er vel tilsatt kirsebær, mener jeg. Ja. Og så en krik. Det er ikke nevnt krik her. Itching ork folders. Ja, jeg skal ikke prøve ut. Det var noe som var på engelsk. Og så er det noe som er på fransk. Hvis det er en frutis di krasj. Kreisjen, eller hva i faen det er. Det hørtes jo tysk ut. Altså, fransk er ikke mitt språk, og... Jeg har litt negativ erfaring med champagnekork. Jeg fikk ei i øya en gang. Nyttårsaften, det var en som skulle være litt artig, han skulle sprut. Det var vel gulm på hver, så champagne var det jo ikke, men man får vel kalle muserende vin, siden man skal være fin på seg i kveld. Og rett. Så sånn ser flaska ut nå. Det var bra, heiså, det kommer bra sko. Røyk, mener jeg. Og det ryker noe jævlig. Det er en skorstein nedi her. Det er som å se ned i en skorstein som ryker. Så det er bra karbonisert. Nå er ikke de her stillene kjent. De er kjent for kullsyr. Men de er ikke kjent. Også det er sånn som brusen. Høyet forsvinner veldig fort. Og det her er garantert flaskemodene. Eller karbonisert. Og nå må jeg si det sånn, det ser jævla feil ut. Det ser jo svart på glaset. Jeg reiser seg litt av lommelykt. Jeg ser opp, det er sånn der rubinrødt. Eller kanskje blodrødt. Rubinblod, ja. Å, himmel. Jeg nevnte hva forrige gang det prøvde å teste denne kruken, og her er det vil jeg også si en kruk. Slik er jeg ofte tilsatt kirsebærvin, også surrørelse tilsatt kirsebærvin. Kirsebær med det, ikke vin. Mitt forhold til kirsebær har vært at jeg dratt meg en gang som, ja, før konfirmasjonsalder, jeg husker ikke nå. 12, kanskje 13, dritins på noe kirsebærvin. Og etter da så har jeg hatet kirsebær. Det var sånn til å gå spyd. Det var ikke for å bli speileder. Dere to som beskyldte meg for at jeg skulle skjenke dere for å... Dere skulle bli sparket. Pysj. Kaper skyldt meg for.
I denne sammenhengen så burde det jo ikke bannes. Det høres ut som det er forferdelig. Det er jeg langt derifra. Den der festa får i fredag. Lingmanns krig. Var mye mer sånn søtlig, altså. Det her er kirsebærm med litt syrlig i seg. Så at det her er lagret i og det står jo selvfølgelig på alle språkene unntatt norsk og engelsk. SP. French. Great Britain. So a bear with. Concentrate. Is she back concentrate? Men det er kirsebær veldig. Men det er kirsebær som ikke har noen form for sukker. Og som har mer syre. Ifra øret, eller lagringsprosessen. Gjæringsprosess, at det brukte viljær og fantastisk nå. Det her føles faktisk på en måte at det er mye mer sånn ja altså de krydderaromene som smaker som kirsebær har frukt, krydder, ja er blitt doblet. Blitt dobblet. For det her verker veldig på en måte alkoholstert. Det er litt sånn sterke krydd og pepper. Kanskje noe lær. Som er med på å få smaken med kanskje bare mer intens, unntatt at du drar alle sukkeret med som kirsebær har da. Så det her det føles faktisk på en måte, dette er positivt, mer. Ja. Kraftigere enn det skal være, det er en 6. Står på flaska. Jeg sa 6. Så jeg bommet jo ikke så forferdelig. Men det føles mye mer ut som at det skal være sterk vin. Men det er ikke 100% sammenbar, altså du kan ikke sammenligne det helt. Men en fruktprege som er i ølet, og så ser du på druepreget i vin, så er det ja. Det føles mye kraftigere. Jeg ble faktisk, altså jeg sa 6%, for jeg mener jeg så kikket på flasken og så 6, men det står 5-6 på. Ja.
behagelig synlig. I lamafrukten. Det er litt laktolaktig. Melkesyraktig. Så at det gjør jeg med noe bakterier i den. Jeg tror ikke det er brettrekt. Det er mer sånn laktol. Også en krydde, lær, det sa jeg jo, oppå kirsebær da. Altså hvis du tar kirsebærskall, kok dem og så flår dem. Og så tygger du på skallen, for skallen har mer tannin og ja. Kraftige smaker. Og det er tydelig at det er ganske mye av det i det ølet her. Så et sabla godt øl. Tvær surøl. Det her, må jeg si, håper jeg har polet på følelse. Siden det er den nærmeste polen mitt. Og ja, det går an å bestelle. Fullt klar over det, ja. Men jeg synes det er enklere å hvis jeg har en æren inne på fokussenteret, som det heter, og på Føske, der polen er da. Så det er enklere å gå og se hva de har. Og så er det litt artig også å se hva de har. Så ut i neste uke så tror jeg tar meg en poltur og så kjøper jeg flaske eller to. Til. Dette er et øl som koster. Ja, du kan si det er i vinklassen. Så billig vin. Nå snakker jeg ikke om vin over 1000 kroner og sånt, eller 500 kroner. Det er en 770 kroner flaske, 575 flaske, tror jeg. Mer det. Dette er aromabombe. Jeg ser videoen godt. Så jeg skal komme til en konklusjon. Eller tida godt. Så ser jeg dette nå. Jeg kan ikke gi noe annet enn en ren seks her. Men det er ikke fullstendig ren. Kanskje en svak. Men en svakere ren. Så det er en sekser. Og jeg må si det sånn. Dere er jo klar over at det er. Gå nok løpet kvelden på Facebook og fortell. Og det her, det blir et øre jeg kommer til å sette jækla lenge med. Men jeg tror vi sier at that's it.